Dette med Roar. Og akkurat sånn føler jeg meg noen ganger. At alle er opptatt med sitt, og har masse spennende å gjøre. Og løper fra det ene til det andre. Mens jeg står stille, helt stille og alene. Det er ganske mange som har det sånn som meg, uansett alder, kjønn og hvordan man er. Men jeg tror det er spesielt mange som har en liten utviklingshemming som føler seg ensomme. Jeg faller liksom mellom to stoler. Jeg er ikke helt på linje med de vanlige normale, for å kalle dem det. Og jeg får jo ikke alltid så mye ut av å bare være sammen med svakere fungerende. Så hvor finner jeg de som er som meg? I løpet av denne reportasjefilmen skal jeg se om jeg finner noen som kan sette ord på hvordan det er. Og finne noen gode tips til hvordan man kan finne venner. Dette er Marte og Live. De er tvillinger og veldig gode venner. Live jobber på Balde Tekstil, og Marte studerer vernepleie. Jeg lurer på om oppveksten deres i forhold til å finne venner ble forskjellig. Fordi Live hadde noen ekstra utfordringer i forhold til sykdom og utviklingshemming. Jeg har jo kjent på det at Marte har fått flere venner enn det jeg har. Når vi var mindre, så hadde jeg oftere besøk og flere venner på besøk hjemme hos mamma og pappa når vi bodde der. Har du noen gang følt på det, Livet? Jeg husker jo det, og det var jo misunnelse på Marte da at hun hadde flere venner til å besøke seg enn det jeg hadde. Jeg har jo vært veldig sånn stolt da når jeg på en måte har klart å knytte nye vennskapsbånd da. Live spiller i Torshov-korpset og går på klubb. Og hun er aktiv i politikken, og der har hun noen klare meninger. Det må kunne gjøres enda bedre jobb enn de faktisk har gjort for gruppa som jeg er en del av med utviklingshemming. Nå skal vi treffe en annen engasjert person. Vebjørn er aktiv i idrett og spiller i band og har vært med i film. Og har hatt motivasjonsforedrag sammen med Dagfinn Engli. Til daglig jobber han på Nordpolen Industrier i Oslo. Her er det sånn jeg er det. Vi skal hilse fra Robert. Hvem er dere? Vennene Hanses. Er dere kjæresten til Robert? Hva er ditt råd til de som føler seg alene? Det er å skaffe hjelp. Det er mange som gjør. For det er jo en del som føler seg sånn. Det er mye man skal lære. Det handler om å gjøre hverdagen best mulig tryggere. Vebjørn har mange gode tips, og han er opptatt av at vi må bli flinkere til å tørre litt mer på egen hånd og bry oss mer om hverandre. Og den personen han er, da er det ansvar selv også. Og det kreves et ansvar når man bor i egen herlighet også. Derfor jeg gir noe til andre da, det er jo inspirasjon i seg selv. Hjelp andre til å være mer positive da. Det er så utrolig viktig å ta en dag av gangen og leve i nuet. Det skulle vært flere klubber og møtesteder for oss. Og skulle ønske kommunen eller foreninger kunne tatt
litt utfordringen. Mange bruker internett til å bli kjent med folk, og det er jo kjempebra. Men det er jo ofte at mange bor veldig langt unna, og jeg vil jo gjerne treffe folk på ordentlig. Jeg tror de som skuffer oss mest er de uten utviklingshemming, og det er jo litt rart, synes jeg. Hvorfor er det sånn, tro? Dette tok jeg en prat med Katrine om. Hvorfor tror du at folk lover ting og ikke holder det? Jeg tror at folk kanskje er skeptiske til hvordan de skal behandle oss, snakke til oss, være sammen med oss på. Så tror jeg også at folk er litt redde for å skuffe oss. Ja, det tror jeg også. At vi skal bli lei oss og skuffet og sint og sånne ting. Det hadde vært mye bedre hvis folk hadde sagt nei med en gang, eller jeg kan ikke, eller... Og så hadde man blitt skuffet der og da, men det går jo over etter en stund. Enn å bli skuffet gang på gang på gang. Jeg synes også det er veldig viktig at folk tenker over konsekvensene det blir når de behandler oss som de gjør noen ganger. At man bør tenke over hva man gjør. Det er mange ting jeg skulle ønske var annerledes. Og man prøver gang på gang å finne venner man kan faktisk stole på og som forstår deg. Da. Men så er det det at når man opplever at man blir sviktet gang på gang, så blir det sånn at man gir opp til slutt, at man tenker at nei, dette her gidder jeg ikke mer. Er det bedre å være alene enn å bli skuffet? For meg så er det det, ja. Jeg hater å bli skuffet. Jeg er det verste jeg vet. Det gjør jeg også. Men jeg liker ikke å være alene. Nei, jeg gjør egentlig ikke det jeg heller. Men noen ganger så er det faktisk bedre. Vi var veldig enige i at ingen skal behøve å være mye alene hvis man ikke vil det selv. Er du såkalt vanlig, så møtes på lik måte som andre med respekt og normal folkeskikk. Det er lov å smile. Ønsker du å ha venner, vanlige venner, eller ønsker du å ha venner som har en utviklingshemning og finne på noe sammen med? Faktisk begge deler. Da får folk som respekterer meg og ser hvem jeg er, og faktisk ikke bare går ut etter utseendet mitt, hvordan jeg ser ut. Faktisk så føler jeg at det ikke passer inn noen steder. Jeg føler det egentlig samme, jeg også. Bli flinkere til å ta initiativ og være et godt medmenneske du også. Finn ut av hva du liker å gjøre, og prøv å finne noen andre som liker det samme. Gjør en innsats for å fylle hver dag med noe positivt. Husk også at støttekontakt kan være fint til å få litt hjelp til å komme i gang. Takk for meg og at du så på. Del gjerne filmen. Men helt til slutt så skal vi få enda flere råd og tips. Og da sitter jeg rett og slett over til Bergen. Vi i TFA har snakket sammen og kommet frem til at mange føler seg ensomme fordi de føler seg annerledes. Men her kommer noen konkrete tips. Man kan snakke med en voksen eller en lærer hvis man føler seg alene. Gå på treningssenter og trene der, da. Så kan du treffe noe du kan bli kjent med noen folk der inne, da, på treningssenteret. Jeg er med i en venneklubb, og vi holder på med aktiviteter en gang i uken. Så hvis man føler seg alene og ikke har noen å være med, så kan man starte en venneklubb med noen man kjenner. De kan jo finne noe hobby, gjøre et eller annet, og... Altså, jeg kan jo tipse dem om at de kan jo være med på fotball hvis de har lyst. Eller sykling, svømming, et eller annet sånn hobby til de som føler seg alene. Og så må ikke de være redde for å gå ut. De må bare gå ut og se om de finner noen de kan snakke med, og så føler ikke de seg alene. Hvis noe er alene og sånn, da jeg skal først si litt hjelp.
Hvis de er musikkinteressert, så kan de begynne i korps, som jeg gjør, eller synge i kor. For da kan du få venner. Det var mange konkrete tips til hva du kan gjøre hvis du føler deg alene. Takk for oss! Her vil jeg fortsette, Erik. Husk at alle er like mye verdt, og vi må bli flinkere til å ta vare på hverandre.